I dag så det tacofeber, virkelig, og vi skal lage noe av det mest populære som har vært de siste par årene innenfor fastfood, pulled pork. Og til den pulled pork tacoen så skal vi ha coleslaw, mayonnaise, så skal vi ha litt honning, litt rømme, og så skal vi spice den opp med litt sriracha. Mayonnaise, oppskrift på det, kan dere få se i en annen film vi har laget. Det veldig enkelt, det bare å blande egg, sennep, olje og mikse det sammen. Så det vi begynner med da, tar vi mandolinen, og så skal vi bare snitte en del kål. Så har vi i litt mayonnaise. Det viktig at ikke det for mye mayonnaise å rømme. Men vi har lyst på en frisk, litt sånn syrlig og sterk kålslå, hvor mayonnaisen og rømmen bare vendes litt i. Du kan ikke du ha i litt pepper? Jo. Løker. Jeg synes det godt å ha i. Nei. Skal vi ha i litt rømme, Hans, eller vil du ikke ha det? Nei, jeg vil ha i litt sitron. Det synes jeg viktig, fordi når du får en sånn litt sånn kraftig og feit rett som det her da, så må du ha litt syre i for at det skal bli litt friskere. Det viktig. Og så enkelt det å lage en coleslaw. Og så har vi da i tillegg satt på pulled pork. Det kan man få kjøpt ferdig på butikken, eller så kan man da lage det selv. Ja. Men da må man ha ganske god tid. Ja. Det originale på pulled pork, det svinenakken. Mm. Men man kan også bruke andre typer dyr. Så vi har tatt pulled porken, så har vi hatt litt barbecue sauce. Man kan bruke flying sin barbecue sauce, eller så kan man bruke annen barbecue sauce, eller hjemmelaget barbecue sauce. Ja. Til det her så skal vi ha litt guacamole, litt agurksalat. Begge disse finner dere i egne filmer på. Legger vi to lefser. Og det her også veldig fint faktisk å ha mellom to hamburgerbrød. Vi må ha litt godt med kjøtt, må vi ikke det, Hans? Ja, det synes jeg. Jeg jo veldig fan av godt med guacamole. Skal jeg finne litt koriander mens du tar det siste? Og så må vi ha litt lime. Det jo tacoens viktigste ingrediens. Lime og koriander. Da det bare å ta og brette det sammen og spise med begge hendene. Det skal være litt grisete. Bon appetit. Jeg vet ikke hva det på spansk. I Trondheim så sier vi høgg innpå. Høgg innpå. Hvis dere liker filmen her, så gi oss en tommel opp. Det blir bare lekkert. Og så må dere huske på å abonner fort som fy. Hasta la vista, amigos. Del.